så betyr det ikke at mindretallet har feil. Det kan jo være at mindretallet har rett. At det mer folkestyre faktisk i å være medlem i de organisasjonene som fatter beslutninger på vegne av deg, og som du tilpasser deg. Og det faktisk mitt hovedargument i dag når vi har EØS-avtalen. Det at det noen andre utenfor det norske demokratiet som fatter vesentlige, viktige beslutninger om utviklingen i Norge som vi ikke med nok å påvirke. Helt riktig som nei siden sier, vår største utfordring faktisk å slåss om ungdommen. De som ikke var med i 94, de generasjonene av nye velgere som kommet, det å få de til å ha et annet standpunkt, og det ikke bare spørsmål om ja eller nei til EU, det også et spørsmål om å diskutere hva svarene i et globalisert samfunn? Hva svarene på utfordringen i et globalisert samfunn? De politiske instrumentene som skal brukes? Og jeg mener jo at vi har tapt da når flertallet av ungdom sier at det svaret ikke er at vi skal ha politiske organisasjoner som er utenfor nasjonalstaten som fatter beslutninger, for jeg tror det helt nødvendig. For det økonomien, migrasjon, alt annet som har skjedd, de har beveget seg utenfor. Vi nødt til å følge med på etter med politikken. Og vi har altså da valgt at det de andre landene som fatter beslutninger. Den diskusjonen med ungdom er vi nødt til å ta mye sterkere. Og der har vi kanskje, der tror jeg vi har vært for dårlig. Jeg mener jo at den basisen er også snakk om hvorfor er frihandel viktig. Hvorfor er internasjonal, altså hva bidrar det til bedre velstand i samfunnet? Det en større global diskusjon. Men jeg tror at vi som for internasjonal samarbeid og for frihandel har tatt det litt for gitt. At alle skjønner at det retningen, og jeg tror at det en dialog. Vi i hvert fall på vår side av politikken er nødt til å ha mye mer råd på norske velgere som under 30 år. Takk. Jeg tror Henning har helt rett på et punkt. Nei-siden har vært veldig mye mer faktabasert i mye argumentasjon. I 94 når vi var rundt og debattert, og egentlig hele veien, så er alltid nei-siden som har med seg hvite boken, Romatraktaten, og leser opp fra den da, og har gulet ut og satt gule lapper i Romatraktaten og så videre. Sånn sett er det veldig faktabasert, og nei-siden har vært veldig på overordnet nivå når vi snakket om fred i Europa, og vi må inn for å påvirke og så videre. Det er noen premisser som ligger der, som ja-siden er nødt til å utfordre seg selv på. Et av de er dette nasjonalistiske premisset, som har logget der hele veien, så vi skal inn for å påvirke. Det premisset lå der først i 94, som er folkestyreargumentet, hvor man har hvor premisset var lagt. Det dreier seg om Norges innflytelse i Europa. Og det sto da, man si, klassisk er da, har vi best innflytelse på Europa ved å stå utenfor og føre den beste miljøpolitikken og være fyrtårnet, eller være utenfor og være fyrtårnet? Så var det liksom nei-argumentet, og så skal vi styre oss selv, fordi at vi fører jo helt sikkert bedre politikk enn Europa. Norge er jo, selvfølgelig er det der de beste politikken er, selvfølgelig er det vi som har de beste ideene. Så derfor gjør det at vi må bli, hvis vi skal stå utenfor, så blir vi fyrtårnet. Eller, ja-siden aksepterer det premisset, så sier ja, det er enighet, vi fører jo, vi har den beste politikken, vi har de beste ideene, men vi tror at vi har mest innflytelse med alle de beste ideene og all den innflytelsen innenfor EU, så vi skal inn og påvirke, og hjelpe resten av EU til å føre en bedre politikk. Og det er sånn som Aksel er inne på, altså, det er veldig mange gode grunner for at Norge ikke ville være spesielt gode nyheter for EUs utvikling. På veldig mange punkter. Så ville Norge vært en bremsekloss på veldig mye viktig utvikling, på like linje med Sverige har vært det. Norge vil oppføre seg ganske likt Sverige i EU. Så spørsmålet dreier seg ikke om det. Så det måtte du må utfordre, du må si at du kan ikke akseptere det premisset om at Norge er best, og har de beste ideene, og derfor skal vi inn i EU. Altså det er et sånt grunnleggende premiss som vi må utfordre nei-siden på. At det er faktisk, vi ser ikke verden på en måte. Vi tror at det finnes andre der ute som har noe å lære oss. At det finnes noen ideer der ute som vi kan ha nytte av. Og at vi kan ha nytte av et samarbeid. Og det er en vondt i Norge fordi at vi, selv om Johanne Brundtland som drev den her i siste EU-kampen, så har det vært typisk norsk å være god. Og da er det vanskelig å vinne en EU-debatt. Andre dimensjonen er at, også inne på innledningen, det er at nei-siden setter denne saken høyere enn ja-siden. Altså de viktigste aktørene på nei-siden setter denne saken høyere. Trygve er inne på det, på hvordan man aksepterer en styring gjennom et leie. Så måtte jeg si disiplin i 94 som nei-leie hadde,
en helt annen disiplin enn det du så på ja-siden. Fordi at i måte å si på ja-siden så er det en haug med andre mål som man setter høyere i øyeblikket. Hvis nei-siden aksepterer at dette er det viktigste. Det gjør at du får forhandlinger hvor nei-partiene sier at vi går ikke i regjering hvis EU-saker, hvis dere tar opp EU-saker på Dagsorden. Det er ikke noe, det er ikke motsatt vei det går. Det er ikke måte Høyre eller Arbeiderpartiet som sier at vi går ikke i regjering med dere hvis det mindre det aksepterer ja at vi skal ha en folkeavstemning om EU neste stortingsperiode. Det er nøyaktig det samme kravet. Det er ingen forskjell på kravet. Men det er, måtte si, ja-siden, det er totalt fraværende den tankegangen på at man skal stille som premiss før man går i regjering og sier at vi går ikke i regjering med dere mindre vi får en folkeavstemning om EU. Men vi aksepterer den type krav tilbake. Er du klar som du sa på da? Når du måtte si ikke villig til å måtte si, legge nok i potten til å vinne. Og det er en av de viktigste tingene for at måtte si, man skal få snudd dette og skal få klare å få til en debatt i Norge og få til et medlemskap. Takk.